Nyt Norge er merket som gjør det enkelt for deg å velge norsk. Da velger du nemlig god dyrehelse og lite bruk av antibiotika. Du velger friske planter, et aktivt landbruk og norske arbeidsplasser. Så når du velger produkter merket med Nyt Norge, velger du ikke bare norsk mat. Du velger så mye mer.